Da skal vi se på mat og kokeutstyr. Vi kan begynne med termoser. Jeg har ikke med meg en som tål litt ordentlig kulde, fordi hvis det blir veldig kaldt og man har gått lenge, så er det utrolig deilig å drikke noe som er ordentlig kokvarmt. Så har jeg i tillegg med to vanlige Nalgene-flasker, som jeg fyller med varmt vann. Og de er også super å ha i soveposen på natta. Og så fyller jeg med varmt vann før jeg legger meg. Holder meg seg god og varm. De her flaskene er utrolig holdbare. Jeg har hatt mine siden 2015. Jeg har brukt dem på absolutt alle ekspedisjoner jeg har vært på. Super gode. Og så har jeg et sånn isolasjonstrekk. Hvis man ikke har det, bare bruker en ullsokk og teiper den fast. Men det er greit å ha litt isolasjon så den holder seg. Så den fyller jeg før jeg begynner å gå, og så drikker jeg den hele dagen. Og så drikker jeg den hvis jeg drikker på som er ordentlig varmt. Og da er det jo også veldig deilig å ha litt kakao. Fyrstikker har alltid med meg mer enn én fyrstikkeske. For det er litt kjedelig hvis den blir våt. Så det passer også på å spre dem litt. Så jeg putter alltid én med maten, og så putter jeg kanskje en inn i kasserollen, bare for å være sikker på at man har har fyrstikk. Så har jeg med meg en matfat, en skål. Jeg prøver også her å tenke å ha den minst mulig, men det er greit å ha en sånn til frokosten. Så er jeg veldig glad i å drikke suppe på tur, så jeg har en sånn med litt større. Man kan brette ut. Rett i koppen suppe tar jeg masse. Og så har jeg en liten tilsvarende i kaffekopp eller te. Så bestikk. Og da har jeg erfart at de her som er i plastikk, veldig fort brekker. Så jeg har de her i aluminium, tror jeg. De tåler i hvert fall litt mer, og en lengre til middagsmaten, så det er lett å komme ned i posen. En brenner, den skal vi vise litt mer av senere, men ikke nå. Men gass eller bensin, på vinterturer så er det bensin og en ordentlig brenner som tåler at det blir ordentlig kaldt. Jeg har ikke lyst til å stå der i 40 minus, og så får du ikke fyr. En kasserolle, som du ikke må glemme hjemme, som jeg gjorde en gang. Og så har jeg laget noen plater som jeg bruker til å ha under brenneren. Eller en vanlig fjøl funker også fint. Det var greit å ha den. Her har jeg laget fester på og tilpasset den brenneren som jeg har, sånn at jeg kan feste den som står stabilt. Jeg synes også det er greit å ha med en liten vaskeklut, fordi at det er så greit å kunne tørke av grøtskåler og ja, få unna litt. Litt avhengig av hvor lang tur jeg skal på, så har jeg med flasker med bensin. Så ja, sjekk at man har nok til turen. Så har jeg med meg enten en sånn turmat fra Gilde eller en fra Rea turmat. Litt det samme hva man liker, men det funker på samme måte. Vank vann oppi og la det vente. Og det synes jeg er helt greit til middag. Og hvis man er ordentlig sliten, så er det veldig godt å få i seg noe varmt. Til frokost så har man flere alternativ. For eksempel en sånn fruktmusli som er ferdig lagd. Men jeg bruker alltid litt fordi det blir mindre søppel, og fordi jeg synes den smaker bedre, så lager jeg min egen blanding med havregrynsgrøt og litt rosiner og litt, ja, bruker å putte litt salt oppi sånn på forhånd. Og da er det hele varmt vart på, og så har jeg med meg smør og kanel og sukker, sånn at man får seg en ordentlig frokost før man begynner. Kan legge ut oppskriften på den også. Jeg synes det er utrolig deilig med kaffe, så pulverkaffe virker veldig fint. Tomatsuppe, det er sånn jeg elsker på tur, rett i koppen tomatsuppe. Alltid når jeg er ferdig til Himalaya og sånn, så tar jeg med meg dem. Fordi jeg vet at når jeg er sliten og det er tungt å spise, og man har egentlig bare lyst til å legge seg, så fylker det med en suppe, og da kommer man i gang. Salt på boks.
Men jeg har laget meg en egen liten løsning med en sånn gammel kakepynt sak som det har vært forskjellige kakepynt i, så jeg har tømt dem eller brukt dem opp, og så har jeg da kanel i en, piffekrydder i en, pepper i en og sukker i en. Fordi at når man har vært, jeg føler man er lenge på tur, så er det veldig greit å smake litt mer enn denne tørrmaten. Så har jeg kakaoen med, hvis jeg får lyst på noe godt. Og så har jeg alltid noe til å tilsette i vannet. Elektrolytter er fint. Eller sånn som jeg har nå, litt C-vitaminer. Bare for å ha litt smak på det. Når vi går sånne lange dager, så går det alltid 15 minutter, og så stopper 10. Og da passer jeg på å ha snacks i nærheten. Og da, sånn som de melkehjulene, funker veldig fint, for de blir ikke frosten som en Snickers, for eksempel, vil bli. Eller nøtter, som også er supert å putte i seg. Jeg bruker faktisk aldri å stoppe å spise lunsj, fordi jeg bare spiser det hvert 15. minutt, og synes at det holder. Spiser god frokost og god middag, så synes jeg det er nok. Så det var det av mat og kokeutstyr, og da tror jeg vi skal se på pulk.